Nei, her i området så går det mye forskjellig. Det går mye maskinhengere, det går enormt mye skaphengere. Det går hestehengere, det går tipphengere, flathengere. Det går i grunn alt, sier sortimentet. Det jeg synes er interessant med hengerne, det er at de er så slitesterke. Vi har kunder som har både 20 år og eldre tilhengere. Jeg er fornøyd med kvaliteten på dem. Det er galvanisert, så det tåler å stå ute i alt slags vær og vind. De er ganske enkle å reparere, med knottbremssystem som er ganske standard. Så det er enkelt å få tak i delen. Men Jæren Storbilsenter har jo dellager. Der er det mye forskjellig. Så kommer vi til å ha alt slags hengere på lager til hver tid, så å si. Åpningstiden er jo egentlig de fra 8 til 4, men om det er noen henvendelser utenom, så er det bare å ta det på mail eller telefon, så er vi til nå til hver tid.